En mann som styrer seg fjernkontroll. Frihet en snorkel. Må være å være sammen med en kar som greier å kle på seg selv. Galopere over en eng med hest. Deilig. Du har jo ikke noe hest. Frihet å bli på båttur uten å bli grønn rundt munn. Må gjerne være å slippe å barbere leggene. Eller å slippe å sminke seg. Ja. Kunne si det man mener. Kan jo også ha noe penger å gjøre. Frihet kan være enklere enn hva man tror. Frihet i en liten eske.